Ok, folkens. Her er noen dagen etter. Og nå filmet her I går. Natterstid. Så nå venter jeg nå en skikkelig, veldig gammel bygning. Her det jo noen ting som skal pusses opp, sikkert. Og her. Veldig, veldig gammel bygning. Så vi skal se inn. Det blir litt livet, da. Det jo fin, da. Det jo bra. Det jo skikkelig, skikkelig farlig ut. Nå har jeg vært jo fraktet fra helt ifra Chicago. Så jeg skal gå og se på skiltet borti der jeg tar den da. Hvis jeg får til å se kyrk inn I kyrka. Åh, wow. Gud, om det jo fin. Vi har litt pust for lån. Kikker på den. Mm.
Another bedding hire is here for Chicago. I'm leaving this operation today. Then we're building for learning some skilling in Chicago. Little Norway.
ved den springen, ved den omformingsstasjonen gjennomført norsk sabotasje den 4. mai 1942. Krigens første større sabotasjeaksjon, som var godkjent av norske myndigheter. Siden fulgte en rekke vellykkende aksjoner for å stoppe tyskernes krigsviktige griner. Jeg er helt innpust nå. Så det er historie for byen nå. Ja. Stasjonen på den filmen. Kjære, jeg har gått tog her før. Eller jeg har gått nå. Den er riktig, vet du. Så du ser på din bygning. Nå står det litt sånn spesielt. Oi. Hva er det så? En gammel bygning. Å, hva for en styrning. Livsfarhet. Det er utstrøm, men den er veldig gammeldags. Herregud. Pink tråd. Livsfarhet.
Nu ska hon spissa dem. Herregud. Jeg har fått to videoer. Det er jo kjempe. Jeg sikker på alle fargene på trærne. Som noen av det. Ja. Slår jeg meg bare av. Så, ses vi på neste film. Ha det bra. Jeg vil jo ikke være skikkelig gammel, da. Shit. Ved denne springen, ved denne omformingsstasjonen gjennomført norsk sabotasje den 4. mai 1942. Krigens første større sabotasjeaksjon, som var godkjent av norske myndigheter. Siden fulgte en rekke vellykkende aksjoner for å stoppe tyskernes krigsviktige griner. Jeg er helt unntes nå. Så det er historie for griner nå. Ja.
see one more time. Thank you. Yeah, I still think this needs to be set up. Wait. This one. Hang on, my baby. Oh, I can stick you. Good. I can't stop. Litt farhøyd. Det er litt strøm, men den er veldig gammeldags, skjønne. Herregud. Pink tråd. Livsfare. Let's get on. Space shelter. Really good. Bara titta här, man får gå ut en sån batterio sådär. Ja, ja. Här har jag fått in två videor. Det är ju som här. Jag ser ju bara härlig färgan på träna. Som någon av det. Ja, slår jeg meg bare av, så ses vi på neste film, ha det bra.